Erik Horneland, da er treninga over for fredagen, først etter ferien. Hvordan så det ut? Så veldig fint ut. Jeg synes det så ut som guttene hadde skjøttet og trenet seg arbeidet sitt godt. Jeg synes de var kikk i føttene og var godt humør, så det var gledelig å være i gang igjen. Og det var skikkelig trøndersk vær? Ja, det var regnet rett ned, så det var, men det ble utrolig fin bane, utrolig fin treningsforhold i dag. Nå feirer man til Frøya for en treningssamling der. Kan du fortelle litt om det? Ja, vi skal til Frøya og kose oss sammen. Vi skal få trent godt innimellom, og vi skal delta på noen eventer der, så vi gleder oss veldig til å dra til Frøya. Det blir en teambuilding der? Ja, da, vi skal være tett på hverandre, og det blir en bra samling. Så noen få ord om Niklas Bentner. Han har fått fri, tydeligvis? Han har fri og er tilbake igjen på tirsdag. Janne var borte i dag, men det var bare eksamen. Janne hadde eksamen, og så med en hel gjeng som er opptatt med landslagsoppdrag. Så de følger med på søndag og litt utover neste uke. Noen få ord om din ferie. Hvordan har den vært? Ja, nei, den har vært fin. Jeg har vært hjemme i Haugesund og fått vært med familien i noen dager. Og så var jeg tilbake igjen her på tirsdag, så det var en kort, men kom tilbake med masse energi, som jeg gleder oss til å ta fatt i. Så leste jeg at du har uttalt at selv om du har ferie, så har ikke hodet fått fri? Nei, det er litt sånn, du driver med fotball og du har en stor oppgave foran deg, så er du stort sett på jobb hele veien, men det er uproblematisk. Men hvor godt er det at det har vært en seier i Bergen rett før ferien? Nei, det var viktig for oss med seieren. Det var viktig med prestasjon. Det var viktig med å se at vi kan være et veldig godt fotballag. Og med den prestasjonen vi gjorde i Bergen, klarer vi å opprettholde den, så kommer vi til å slå de fleste lagene. Nå er det jo en treningskamp mot Kolstad på mandag. Hvorfor får man en treningskamp? Det er for å få starte opp motoren igjen. Vi har hatt halvannen uke av, og vi ønsker å være best mulig forberedt til kampen på søndag mot Vålerenga. Da handler det litt om å få i gang kroppen og få spilt på litt større flater. Og det får du bedre med en treningskamp enn en god kvalitetstrening? Ja. Tusen takk og lykke til. Takk for det. Bare hyggelig.